I'm Atli. I'm an artist based in Oslo, Norway, and I want to show you guys some of the fun stuff I do for a living. Here's my vlog. Jeg sitter her og jobber med Marcus og Martinus ting faktisk. Jeg er musikalsk ansvarlig for de i Spektrum. Finner ut hvordan vi skal spille låtene live og sånn. Nå sitter jeg her i ganske mange timer, så jeg tenker at det er på tide at jeg tar meg en pause og stikker ut og finner på noe gøy. Let's go. Skal vi gå på tur? Dette er da Milo. Han er den største gangsteren på hele Grünerløkka. Jeg har trent opp Milo til én ting. Han er jo ganske liten og ikke så veldig macho. Men det er én ting han kan. Ta han! Vokt dem for hunden. Føler meg jo alltid veldig tøff når jeg går tur med han her. Passer alltid på å gå i små bakgater. Så helst ingen ser at jeg har så lite macho hund. Skal vi se om vi får med oss noen på noe moro? Tenkte jeg var gøy å kanskje stikke og kjøre noen go-kart. Ja da. Går det bra, eller? Virkelig det kjedeligste jeg gjør. Å gå tur med hunden. Der, ja. Nå kommer min yndlingsbit. Fordelen med å ha liten hund er jo at det som kommer ut ikke er så stort heller. Ok, da skal vi plukke opp Newbork, Stian og Markus. Så skal vi opp og kjøre noe go-kart. Eller, som jeg liker å kalle det, Mario Kart. Halla! Halla! Alt bra? Alt fint, hvordan går det? Kjempebra! Ok! Vi hadde en liten breakdown her, men det som har skjedd i mellomtida er at vi har fått med oss Marcus Bailey i baksetet her. Kommer det noen måter? Her har vi Roy. Halla, mann! Halla! Halla! Ok, da er vi her på Alnabru og skal kjøre noe go-kart hos god gamle Harald. Dette er til ære for mamma, som er helt vill med Peach i Mario Kart. Har du skiftet, Joachim? Ja, kan du hjelpe meg litt med Joachim her? Hvem er det? Dette er jo ikke Mario Kart. Det er Spider-Man. Spider-Man-kart. Er ikke det Mario Kart da? Er det ikke du som er gamer, liksom? Det er alt som er igjen av kostymet. Så er det den kjipe jobben, da. Må jo rydde opp etter seg, også. Vi har ikke folk til sånt. Det må man gjøre selv. Hvis vi gjør det, Markus sin. Han er svidd. Mario! Mario! Why aren't you cleaning the floor?
Hvordan gikk det med deg? Jeg er ikke veldig. Det var en periode etter ønskede. Det lukta bredt. Ja, og så plutselig er jeg bare sånn, ah, det var kjolen din. Det er kjolen din, ja. Okay. Skal vi stikke på Mackeren og feire? Ja, det var til gass. Mackeren! Kjør av Mackeren.